Hei alle sammen! I dag så skal vi vise dere hvordan dere kan lage en superkjapp, supergod rett med kyllinglår. Og denne retten skal vi lage på 15 minutter. Og vi vet at dere der hjemme kan klare akkurat det samme. Her har vi kyllinglår, ferdig utbeinet. Hvis du usikker på hvordan du beiner ut, så se på filmen når Hans parterer kylling. Trykk her, så kommer du rett til den videoen. Så Hans, skal vi starte klokka, eller? Ok. Pressure. Der. Da vi i gang. Og for at det skal gå ekstra fort, så tar vi litt plastikk under og over kyllingen. Så skal vi banke den her flat. Da går det fortere å steke, og i tillegg så får man også brytt ned noe av strukturen i kjøttet, slik at den blir enda saftigere og mørere. Ser det ser jo veldig bra ut. Dobbelt så stor allerede. Da skruer jeg på panna på full speed her. Fordelen med lår da, det at det tåler litt juling, både når du steker det og nå når du banker det. Så skal vi ha på en krydderblanding. Her er det koriander, kummin, paprika og chili. En teskje hver. Sånn, så strør vi bare det her litt jevnt utover. Litt salt og pepper. Og så er det rett i stekepanna. Full speed. Maks varme. Som dere ser her, ikke sant, så er det masse fett i låret, og det gir masse god smak. Så dette vil ikke bli tørt på samme måte som et bryst ville blitt. Sånn, det er perfekt. Fint stekt chill. Så skal vi ha på litt sweet chili-saus før vi setter det inn i ovnen. Så man trenger ikke steke mye på denne siden. Hans, på med sweet chili inn i ovnen. Og så ikke vende rundt heller? Trenger ikke gjøre noen ting. Setter vi det inn. Og da skal vi lage en salat, en veldig god salat. Du skal lage en vinaigrette sånn at vi får god smak i salaten. Ja, det er litt viktig. Så da begynner vi med sjalottløk. Den skal da finkuttes, og den her var ganske stor, så det holder med en halv. Så skal vi ta en sitron, kutte i to. Så klemmer vi da sitronen oppi en bolle. Det er viktig da i en salat at det blir noe syrlig og søtt og salt. Så skal vi ha i to spiseskjer dijonsennep, tre spiseskjer med akasia, flytende honning. Tynnflytende. Så nå har vi da fått i litt sånn sterkt, litt salt fra sennepen, litt syre fra sitronen, litt sødme fra honningen. Og så helt til slutt så er det også veldig viktig at man har i en olje. 3-4 spiseskjer av olivenoljen. Når du skal ha sånn type olje som du skal ha til salata, da bør det ikke være gjerrig når du går til innkjøp. Og man bruker noen ekstra kroner, for at det har så utrolig mye å si på sluttresultatet. Så skal vi bare røre det her sammen. Det er beste måten å smake om man har laget en god dressing, det er å ta litt salat, dyppe den i dressingen. Åh, det var digg. Tar du salaten. Det kan være forskjellige typer salat. Vi har tatt hjertesalat, som er veldig godt. Kutter av silken. Så tar vi rett og slett bare hele bladet. Legger det utover på et fat. Kanskje du kunne tatt de her og plukket de, Hans? Ja. Så har vi det der knusetrikset, vet du. Det er ganske kult. Ja, det er ganske kult. Så da kan man for eksempel bruke en gryte, og så knuser man de her litt. Så da slipper man å kutte. Det går veldig kjapt, enkelt. Dette er sånn som unga hadde syntes det var kult å få være med på. Så tar vi bare reddiken og bare strø litt rundt forbi. Litt sukkererte som vi bare har vasket og skylt. Trenger ikke alltid kutte ting. Naturen har gitt i denne fasongen og formen for en grunn at de skal være sånn. Sprø og fine. Så litt avokado. Så vil du lære litt mer om avokado, så se gjerne avokadofilmen vår. Der finner dere masse tips og triks. Og så skal vi ta vinaigretten, og den tar vi rett og slett bare og heller litt sånn rundt forbi over hele. Og så er kyllingen da klar. Så tar vi litt sesamfrø og strø over. Sånn. Perfekt. Klart det på tida i hvert fall. Ja, ja. Der gikk alarmen. Kom gjerne med kommentarer i kommentarfeltet under. Og lik og abonner, så skal dere få masse gode tips fremover med kjappe, enkle, sunne hverdagsmiddager.